Nå skal vi ta en titt på travinnstillinger. Det er en fin måte å sette opp systeminnstillingene. Det gjør vi her, under navnet Espen. Så kommer faen travinnstillinger opp. Klikker vi på den, så kan du velge selv hvordan du vil ha systemet oppsatt. Her har du en manuell oppdatering. For du som er vant til å bruke den gamle PC-versjonen, så er du vant til at du oppdaterer prosentene manuelt. Men via webversjonen så gjør du det automatisk. Hvis du vil ha det som på den gamle måten, så huker du av her. Men hvis du vil ha det på den automatiske måten, så lar den stå åpen. Ellers så er jo standardrangering innsatsprosent. Du kan velge om du vil ha med vinnerodds, vogninfo, resultater i rangering eller balanseinfo. Er det noen av disse her punktene her du ikke vil ha med i ditt system, så bare huker du dem av. Standardinnstillinger for V6, de omgangene du for eksempel spiller til V65 Norge eller Sverige, om du da vil at det skal være standard V6, så huker du av det. Hvis ikke, så huker du for V65, som er det normale. Du kan jo også selvfølgelig velge V6 om du ønsker å spille V6 til den aktuelle omgangen. Nederst ser vi at du kan velge oppløsningen på hvordan systemet skal se ut, om du bruker telefon, om du bruker nettbrett, PC eller hva det nå enn måtte være. Så kan du velge her selv om du vil at det skal velges automatisk. Liten er det jo også veldig mange som foretrekker, da vil jo som regel alle løpene synes på den modulen du velger å bruke, om det da er nettbrett eller PC eller hva det nå enn måtte være. Så her har vi vært kjapt inn på hva de forskjellige funksjonene er. Velg det du måtte ønske selv, utifra ditt brukermønster.